Da jeg i San Bartolomé det et eller annet, eller Tunte. Det her gata som vi starter på når vi har sprunget halvmaraton gjennom fjellene her. Når vi nå kommer tilbake i mars, så vil det her være halvveis på den maraton, eller drøye maratondistansen vi skal være med på. Og jeg tenkte i dag at jeg skulle ta det som da blir siste halvdel av turen. Jeg har lagt ruta inn på klokka. Så får vi se hvordan det går, for det en funksjon jeg ikke bruker, men jeg fullstendig avhengig av hvis jeg skal lykkes med det her prosjektet her. Får vi se. Da har jeg gått en 300-400 meter bare mot bakka, og ser ut som klokka nå forteller at jeg ganske straks. Der har jeg funnet en start på ruta. De sier nå at det 25,52 kilometer til jeg nede i løpeparken der jeg var i går, i Parque del Sur. Får vi se. Bare å følge klokka, så får vi se hvor vi havner. Vet ikke om det vises, men her har vi. Nice. Dagens første tips. Skal du bruke denne kartfunksjonen på klokka, så legg inn en rute lokalt hjemme der du er kjent og prøvekjøre og teste sånn at du vet hvordan det fungerer og trygg på det. Det noe sånn der, jeg har ikke brukt den funksjonen nå siden vi var her for, jeg tror det 4 år siden, dermed så det var litt usikker. Men nå tror jeg har kontroll. Og jeg spent på hvor jeg havner. Jeg tror vi går inn på en sånn lite idrettsanlegg her, som det vil være matstasjon da på løpet. Så om jeg kommer ut på andre kanten, det blir noe spennende å se. Rett og slett. Jeg gikk meg jo pinadø fast inn i et gjerde, men jeg fant jo en port i et krå der, som jeg vil tro de har løpet til vinteren, så jeg vil tro det åpnet et større område enn bare en jævla lille porten i knobba der som jeg nå gikk ut. Planen nå å gjøre samme strategien som jeg vil ha i mars når vi på Transgran Canaria. Gå jevnt imot bakkene, ikke snakke forsøk på springe, og så småjogge på de lettere partiene og nedover bakkene. Og se hvordan det kjennes ut når jeg kommer i mål, eller kommer fram. Så langt har ruta gått imellom noen små gårder og tett bebyggelse av små gårder, men nå dreier vi av, og husker ikke mye feil, så vi langs et gjerde nå. Og så begynner vi på fjellet for alvor.
Jeg synes bare det er nydelig her oppe i fjellene. Gir meg nok helt på at det er omtrent som å bevege seg i en westernfilm. Med de fjellene og naturen. Jeg lurer på om jeg hadde strøm og minnekort nok til det her, sånn så jeg filmer det med nå. Løypa er nå sånn at det er lange motbakker fra Tunte og oppover. Og så kommer det da lange flakke nedoverbakker. Jeg vil tro cirka halvveis kanskje. Og så er det en ny tørning med motbakker. Ganske heftig med høydemeter igjen. Og så er det da lagt nedover og flatt, men med forskjellig varierende underlag. Da tar man jo ned igjen, helt til mål. Herlig landskap, men mye motbakker. Her er den utsikten. En måte et greit underlag å gå på, men samtidig så kan man pinadø falle med. Og litt bratt. Nå nærmer vi seg at når nærmer det seg at jeg skal begynne å springe litt. Da er vi 5 kilometer unnagjort. Bare 2 mil igjen. Underholdende underlag. Skal vi se hva klokka nå prøver å fortelle meg. Det er flere valgmuligheter, men helt klart at jeg skal bente fram fortsatt. Se for et landskap. Fantastisk vær for å være ute og gå i dag i fjellene. Overskya, ikke sånn tjukk skydekke, men nok til at temperaturen er veldig behagelig for å bevege seg ute. Og ingen fare for å bli solbrent, eller hva det skulle være. Nydelig. Nei, se det her.
Nå påstår urverk at det er 2 mil igjen til deg. Og jeg har gått over 6 kilometer allerede, altså det. Men jeg vil tro kartet på klokka stemmer. Nei, det er fugler. Gåing enda til. Det blir noen timer bevegelse der. Prøv å snakke litt om klokka. Jeg bruker nå en Polar Grit X, heter den vel. Noen år gammel, men funker fint som bare det. Jeg har ikke innebygd kartfunksjon, sånn at vi bruker en app som heter Komoot eller noe sånt der. Så laster inn kartene til det her, og det kommuniserer med Polar og klokka da. Du har lagt inn ruta at den vet at den skal følge kartet, så gir klokka meg beskjed når jeg kommer til kryss hvor jeg skal, og viser jo på lina her hvordan ruta også går i terrenget. Nå skal vi komme til et kryss, skal vi se om klokka nå snart gjør meg oppmerksom på at jeg skal dreie den ene veien. Ja, skal vi se. Skal jeg svinge kraftig til venstre om 10 meter. Eller nå, som det sier. Her er det krysset, går veien oppover der, og så går den nedover her som jeg skal. Anbefaler som sagt å bruke kartfunksjonen sånn litt på det jevne, for det føler man seg trygg på systemet. Jeg har brukt det en del før, men det er mange år siden, så det var litt knot for jeg kom i gang nede i byen. Men nydelig. Så har jeg tilbakelagt 10 kilometer i et særdeles behagelig tempo. Ingen forsøk på det tempoet per kun. At føtten skal gå greit, jamt tempo. Men behagelig. Påstår at det er 16,5 kilometer igjen, men det tror jeg ingenting på, sånn skal sies. Håper ikke det i hvert fall. Nei, det spiller ingen rolle. Det er så fint det her.
Nå er jeg i gang med siste kneika med lange motbakker. Jeg er vel cirka halvveis. Jeg har kjøpt meg staver. Har med meg på turen. Og hanger på resten. Nå tenkte jeg skulle prøve dem. Aldri brukt stav før, men det er for å prøve å bruke armene meg, for jeg hovnes opp i armene på det lange løpet og spenner det seg opp, så tenkte det blir bedre hvis jeg brukte stav. Får vi se. Jeg tror jeg nærmer meg toppen. Jeg tror ikke det er så forbannet mye høyere enn det der. Vi får se. Nå er det siste kneika før vi er nede i en forferdelig elvedal. Botten er sånn rullesteiner som man skal få se. Men det her er altså siste kneika før man er nede, så flater det ut de siste kilometerne til mål. Fascinerende terreng å gå i. Jungel. Ja, humor og humør, sa gamlingen. Nå er jeg kommet til Parque del Sur. Porten jeg skulle komme inn for å følge løypa 100%, den var lost. Sånn at nå er min karriere med å følge løypa til Transgran Canaria over for denne gangen. Neida, det går fint, men jeg kan ikke følge løypa. Nå skal jeg inn og få meg noe å drikke der innen den ordinære porten, skal jeg gå tilbake til hotellet for å se hvor mange kilometer det blir til sammen. For det. Ja, hva er sannsynligheten? Jeg fikk jo et lite markeringsbehov for å liksom gå inn til porten som var stengt da, for å liksom følge ruta. Men hele parken er stengt. Så det ut som veldig offisielle skjelt som var på kjettingen. Der så kan noe skje, det må da få åpne, vet jeg. Men, nå går jeg til hotellet. Bra tur likevel. Definitivt ikke en del ut av ruta, men her er veien tilbake til hotellet. Da blir det 32 kilometer. Helt ærlig, jeg gikk en runde ekstra runde på hotellet for å få det nøyaktig 32. Litt barnslig, men litt må man få lov å markere seg. Dusj, mat og øl.